Hei alle sammen. Velkommen tilbake fra pause. Ja. Yes. Det er sånn mikrofon det her stemmer det. Velkommen tilbake. Hvis det her blir klippet opp, så er vi nå på Nukes 40-årsjubileum. Vi har hatt to fine foredrag så langt. Og nå skal vi ha Malin Bruland, som skal snakke, også om, snakke om det Nuga har gjort mye av siste tida, som er PC-dugnaden til, mot Ukraina. Ta godt imot. Tusen takk. Ja, takk for det. Det er altså NUG 40 år, og vi skal kjøre en presentasjon av den suksessen vi har hatt med denne skolelinux-dugnaden for Ukraina det siste året. Og det er da, denne presentasjonen er laget av Knut Irvin og litt av meg. Litt oppmerksomhet først. Vi forteller litt om forbedringer som vil føre til at flere kan bruke Linux på skrivebordet. Spesielt er det viktig nå som 240 millioner PC-er skal skrotes, grunnet oppdateringen fra Windows 10 til Windows 11. Og så har vi gått veldig utradisjonelt til verks, så vi har fått hjelp av over 150 folk på dugnaden vår til å vinne erfaring med fri programvare, også i krigsrammede land som i Ukraina. Mikrofonen kommer å justere litt. Tusen takk. Hører dere meg kanskje bedre nå? Ja, skal vi bare fortsette vi bare. Så det jeg skal fortelle om er hvordan denne utradisjonelle, litt rebelske måten å gå frem på løfter oss til å få nye, mer aktivitet og erfaringer. Vi har allerede hatt 12 presseoppslag i løpet av siste året, og over 750 dugnadsdager for å hjelpe andre. Og det har blitt installert over 800 brukte bærebare PC-er til Ukraina. Det er litt om meg. Jeg var med i NUG 2017. Nå er jeg styremedlem, og jeg er også medlem i arrangørgruppa, samtidig som jeg holder på med denne PC-dugnaden sammen med Knut Irvin og de 150 andre bidragsyterne. Jeg driver litt foto innimellom. Jeg har et års studie med psykologi og informatikk. Jeg har også bakgrunn fra førskolelærerutdanning, men jeg rekker på estetiske fag. Den litt sånn pussige, uvanlige kombinasjonen da, med at jeg da også er jeg har brukt Linux i 17 år, så det er litt uvanlig. Så jeg har litt erfaring med, på egen drift til Debian server, så har jeg erfaring med MD-RAID og LVM-virtualisering på forskjellige webserver, noen databaser og noen privat sivilserver, etc. etc. Og så er jeg da som logistikksjef for denne PC-dugnaden til Ukraina. Agendaen kommer til å snakke litt om henting av PC-er i Norge. Litt om denne krisen rundt installasjon, den kommer vi tilbake til. Vi kommer tilbake til alt selvfølgelig her. Litt om kursing og installasjon. Automatisk installasjon. Lykkes med installasjon. BIOS-helvete. Harddisk-plass-helvete. Og dyktig dugnadsinnsats. Så jeg skal fortelle om en historie som jeg og Knut var på. Vi har jo hentet 170 brukte bærbare PC-er i Bergen fra Metis privatistskole. Og av de 178 vi samlet inn der, så kunne hele 171 leveres til Ukraina, så det var en uvanlig god batch, for det er veldig vanlig på at vi kommer ned til der. Ja, gjennomført vi på juledugnaden en rask installasjon på gode maskiner, og den gangen holdt de på med manuell installasjon, men de var av veldig høy kvalitet med SSD og greier. Da. For vanligvis så ser vi at det er 10-30% brekkasje, noen ganger mer, men det er altså helt normalt med noen brekkasje. Det er helt vanlig. Så her er det jo helt til venstre, så er det jo fra den kjente turen i Bergen, hvor det er bilen til foreldrene til Knut, som vi har fått låne der. Og fylte på, var helt fullt inne der, og 178 da, brukte PC-er da, inne i en liten Honda Jazz. Men det gikk, kjørte over, rom, men det tar jo da en hel dag å kjøre over, ikke sant, 10-12-13 timer, og så må man overnatte, og så var det tilbake en dagen etter. Og over 95% av hentingen vi har gjort gjennom denne innhentingen i regi av Nyforening har vært med lånte biler fra familien min og Knut sin kanskje aller mest. Så er det et sånt skjema vi bruker da, vi henter inn og får signatur på den som donerer og den som tar imot. Og Knut laget første versjon av dette henteskjema etter han fikk innspill fra æresmedlemmer Vidar Bakke i NUG-foreningen.
alle maskiner kommer inn må gjennom en funksjonstest. Og når de har bestått, som det kan vise med pil her, det litt mye sånn regneark, vet du. Så må jeg registrere hvilken data det installert, hvilken som donerer, løpenummer, modell, serienummer, serienummer på harddisk, vi kan se hvilken som er slettet, da det ja, og full funksjonstest, ja. Hvem den installert av, hvilken pose den ligger i, om det mel uten lader. Og da, det fordelen med det at da vet vi hvor hver maskin er, og vi vet om den er funksjonstestet, fordi det kun fullt funksjonstestede maskiner man har lov til å sende ut av Norge, eller så går det som e-avfall, de har ikke lov til å ta ut av Norge. Det samme gjelder det med sletting av persondata, du kan ikke gjøre det i utlandet. Det ikke lov. Så det har vi full kontroll på. Så det blir slettet av personen da, alt det har jeg sagt, og så installerer man da med debug nedu, og det da man kjører denne test og sjekker at det virker musetakeren her, og der mangler den knappe, da går den ikke, da blir den ikke registrert, liksom. Da går den på EE-retur. Det er alltid registrert regnark på nettet, og slettelag sendes den som doneres, og det til høyre der er når vi var nede i Tjernihiv i februar, det mottaket skoleledelsen da, i Tjernihiv byadministrasjon. Så du ser jo den gleden å ta imot disse brukte PC-ene er helt enorm. Men så har vi dette installasjonsproblemet. Og et godt eksempel på det Nina på rundt 60. Hun flyktning fra Ukraina. Og hun har lært litt programmering på studiene da hun var yngre. Hun kan ikke norsk veldig godt og veldig lite engelsk. Hun var veldig utålmodig på kurs for at vi skulle komme i gang og jobbe og installere. Da. Så her skulle det jobbes. Og da ble resultatet at vi ikke fikk installert den eneste PC på 4 timer. I tillegg så hadde vi noe kaos med Wikken. Og så fikk vi så mye trinnvis forklaring og installasjon. Da. Og så gikk hun. Så her kommer den da. Vi kommer tilbake igjen til Nina litt senere, skjønner dere. For nå er det en liten... Litt hopp, da det å gå over på automatisert installasjon. For det er åpenbart behov for forbedret installasjon med Debian Proceed som en Unix start. Og dette bildet her er Knut Irvin som har tegnet opp. Det er første designkisse fra første samling vi hadde om automatisk installasjon. Og da var jo Kristian Rønningen, han kommer til å ha et eget foredrag for oss 3. september om Proceed og den automatiske installasjonen, så da kan han kommer han til å gå i dybden på det. Og så var Bjørn Ove Værås med oss i starten på det. Han er jo også her i dag. Og så var jeg der, og så var Knut Irvin som deltok og ledet samlingen. Og han forklarte og illustrerte da denne problemstillingen da, med hvordan man tar disse snarveiene, at man enten går inn med USB eller på nettverk, og så tar man snarveien rundt alle disse manuelle innstillingene, så det bare rundt her. Så har det jo form, man må jo utvikle det, og det er spesielt Kristian Rønningen til høyre i bildet holder på med. Den første installasjonen som vi kjørte gjennom med Proceed, det var 23. februar i år. Og da kom Nina tilbake igjen. Så det er veldig morsomt, fordi hun skulle jo i hvert fall prøve igjen. Så det begynte med at Nina og Knut hadde en veldig fin samtale. De er jo født på 60-tallet, begge to, tror jeg. Og hvor de fortalte om hvordan hun der i sovjettiden var på øving da, og gå ned i bomberom der, for jeg fikk tilfelle rakettangrep fra vest. Mens da Knut han var på skolen da, her i Norge, så gikk de og gikk i bomberom og øvde på det tilfellet, så kom rakettangrep fra øst. Så da var de på en måte redde for hverandre, og det viste at det var jo ikke noe grunn til, egentlig, i hvert fall ikke blant vanlige folk. Så alle var redde for hva den andre kunne finne på. Men med disse forbedringene av visse deler av den trinnvise oppskriften på installasjon og utvikling av automatikk, så ble det lagt inn blant annet et hjelpeskript på pc.no, som gjorde at Nina kunne da installere 7 PC på 1 dugnadsdag, så fra 0 til 7 da. Så det er jo kjempesuksess. Hei, sånn. Da går vi videre. Men her var vi kommet langt med automatikken. Men! BIOS helvete. På Windows-maskiner kommer man ofte rundt hindringer i BIOS på forskjellige vis, ikke sant? Men noen har UEFI, og noen har ikke UEFI. Det krever mye flikking frem og tilbake. I det øyeblikket finner de ikke installasjonsrutinen i Debian harddisken, og plutselig finner den likevel. Og enda fått installert, så har den ikke klart å få inn denne boot-lasteren, altså oppstartssystemet, på riktig sted.
Og da finner man ikke den heller. Så vi har en liten serie av rariteter som må omgås. Noe av dette kan automatiseres vekk ved å forbedre installasjonsrutinen. Så er det en liten her med at vi også har hatt et strålende samarbeid med Sparebank 1. For de har også sammen da med Metis videregående i Bergen levert klart beste maskinene. Tusen takk. Og vi har hatt strålende samarbeid hvor vi har lært mye av Kjell Arne om sletting, sikker sletting og mye nyttig kunnskapsdeling om å oppgradere BIOS da, blant annet. Spesielt så Knut veldig særdeles fornøyd. Jeg liker når Knut fornøyd. Det hyggelig. Nå går vi videre igjen. Så har vi kommet til et BIOS-helvete 2. Når man trodde liksom helvete var over, så er det BIOS-helvete 2. Altså, det finnes verre helveter i verden, men uansett, vi fortsetter på BIOS. Dette er på Chromebooks. Der er det sånn at BIOS-en gjerne er sperret for all installasjon og noe annet, uten egentlig noen grunn. Så på mange av disse maskinene så må man drive og skru opp maskinen, der er det 12 skruer. Ta ut batteriplugg mens man installerer BIOS-erstatning fra USB-pinnene. Noe som fort tar halvannen time, fordi det er så lett å gjøre feil. Men med god hjelp av hardtarbeidende ukrainere, som ville skru opp Chromebooksene og gjøre en dritbra jobb med å gjøre Chromebooksene klare med reserve-BIOS, slik at de kan installere Debian nede ute på dem. Det er litt lite, men her er det fått en sånn annen BIOS, som gjør at de da kan kjøre fra minnepinnene der og installere. Så det går, og det er den jobben å gjøre det, men vi får det ganske meg til. Ja, da er vi ferdige med disse helvetene. Nå har jeg ventet litt rann. Det var jo harddisk-helvete også. Her er det fra en Chromebook da. Vi tar dette bildet først. Vi ser musepeker. Ja, det gjør dere. Det er veldig bra. Ellers går man rundt og peker i det svarte hølet. Størrelsen på noen av de Chromebooksene er på 15, noen er 30. Den maskinen her har 15 GB. Så hvis du da installerer da Debian EDU der, så har du 611 MB ledig diskplass. Det er jo litt lite. Og dette skjer typisk på 5-6 år gamle Chromebooks, som da har 30 eller 15 GB harddiskplass. Og dette er maskiner som skrotes på e-avfall, fordi Google ikke oppdaterer OS. IT-sjefen er klare på at de gjerne kunne brukt PC-ene lenger, men det går jo ikke da. Så en annen utfordring er jo at sånn som Debian EDU er lagt opp nå, så automatiserer den jo partisjoneringen, og så legger da LVM og andre ting inn, noe som fort krever 60 GB harddisk. På omgang dette kan man komprimere harddisken med Butterfs og skvise alt inn nær 8 GB harddisk, så da tar den plutselig halvparten av den gjør i stedet. Og så lager man et smart opplegg for swap også, for å ikke bruke harddiskplass til det. Det er noe som heter Z-RAM, som komprimerer en del av rammen. Du kan justere selv hvor mye. Men dette er jo et av ekstra time i installasjonen, fordi du må kjøre Debian EDU i en sånn helautomatisk installasjon. Så dette er noe som åpenbart kan automatiseres. Det hadde vært helt rått om vi fikk det. Og det tror jeg det er mange her som kan hjelpe til med. Ups! De fleste faller av med oppgavene som kreves for å få eldre Chromebooks på lufta. Man må installere BIOS-erstatning og etablere BetterFS manuelt. Og det er en ganske veldig tungroen jobb. Og det viser betydelig potensial å automatisere installasjonsrutinen i Debian EDU. Og her har vi da to glade gutter fra Ukraina som installerer Chromebooks. Og de legger seg ikke å holde på. Det er helt strålende. Vi har jo dette problemet vi har nevnt med skroting, og da kan vi kvantifisere det litt. Det selges rundt 16-30 millioner Chromebooks, og det går veldig sånn ping-pong opp og ned da, fra år til år, men det varierer helt fra 16-30. I løpet av 4 år så blir det da solgt mellom 80 og 100 millioner Chromebooks, som fungerer bra. Men nå skrotes de fortløpende, fordi Google har stanset support. Chromebooks er altså veldig populært på skoler i Norge. Og vi har snakket med folk i elektronikkbransjen som bekrefter at Chromebook er veldig populært. Så er det et annet element er at oppgraderingen fra Windows 10 til Windows 11 vil føre til at 240 millioner fullt funksjonelle PC-er på verdensbasis ikke kan brukes på den siste Windowsen, og da står det i fare for å bli skrotet. Da ser vi hvordan det ser ut. Så
har vi jo skal vi se. Så har vi denne grafen som sånn kumulativ for å vise antall deltagere da, på dugnaden. Vi har pluss 150 unike personer. Så på kumulativt så har vi over 300 dugnadsdager totalt, pluss 450 timer i minst 2 årsverk fra Knut Irven og Valen Bruland. Det er samlet inn over 1000 PC, hvor det er rundt 10-50 ikke-funksjonelle maskiner, altså prosent, over 800 installert. Og det er også nå i sommer, så hadde vi Kidsa Koder-samling her på huset, på 2 helger. Da dukket opp 18 unike deltakere, og de fleste av dem var fra Ukraina, oversatte 33 Kidsa Koder-oppgaver til ukrainsk. Og ikke nok med det, de syntes det er så moro at de ville bare komme neste helg og neste helg, og da måtte vi snakke om dette som heter overaktivisme. Så ikke vi brenner ut dugnaden, rett og slett. Men så vi har holdt litt igjen, og så kjører vi nå til helgen, da, så blir det en ny runde der 17. og 18. august. Så dette blir en suksess, tenker jeg. Og vi har fått snakket med Kidsa Koder, og de skal lage en sånn knapp som du kan velge ukrainsk flagg og språk da, inn i den oppgaveoppsettet sitt. Og så har vi også drevet med litt usannsynlig samarbeid. Det er interessant, så hvem er det som er blant de dyktigste å installere på dugnaden? Hvem har lært seg Debian-installasjon raskere enn mange andre? Hvem har skaffet flest presseoppslag? Hvem er det som har skrevet flest blogger? Og ikke minst, hvem har kontaktet nær 200 bedrifter for å skaffe PC-donasjoner? Hvem er det? Dyktig og finalister og vinner i Miss Norway. Jeg har gjort det. Her er det. Dette er da Benedikte til venstre og Lilly til høyre, som har vært med på flere dugnader installert, og har satt de og installert og holdt på. Så vi har da hatt 85 nye frivillige som har lært seg å installere Debian EDU da, på dette året jeg har holdt på. Og så hvis vi tar med de som også har vært med bare oversatt, så har vi oppe 95 frivillige da, som har vært med aktivt, sånn, enten med installasjon, sletting og dette med oversetting. Så det hjelper med innsamling, presse og installasjon. Så her er det fra Firdaposten, hvor Oda i fjor hadde et presseoppslag, og dette er jo fra den første samlingen vi hadde i fjor sommer. Det er den her som har vært med oss på Kaffespåden, så det er vinneren fra i fjor, fra Miss Norway. Så er det også det at vi har gått ut litt annerledes enn NUG-posten, og så når vi ut på til mange flere. 85% pluss 85% kommer fra sosiale medier og fra Miss Norway. Så det å gå ut litt alternativt, det at du når et nytt publikum og får flere folk inn, som du kanskje vanligvis ikke ville fått tak på. En ny forskjell i hva som er mest effektivt for å nå NUGs formål, og som vi ser her, da, en av de som har fått mest rekkevidde for innlegg på Facebook, er jo denne helgesamlingen, PC-dugnaden for Ukraina, med 512, og så er det litt forskjellig nedover her. Men så er det da NUGs formål. Hva er det? Hæ? Da må vi forklare. Husker dere at delingen fra Amar gjorde oss som rebeller? Det var jo han Anders Kringstad inne på i stad. Husker dere at da var man rebelsk på den tiden? Og det var Anders innom egentlig i sted også. Så er det at Nasjonal Sikkerhetsmyndighet, de har jo da gjort en kartlegging da, som viste nå relativt nylig de siste årene, som viste at over 90% av spurte virksomheter bruker åpen kildekode. En større risikoanalyse fra 2021 fant åpen kildekode i 98% av kodebasen som ble inspisert, og sett under ett var sånn 3/4 av koden som ble inspisert åpen kildekode. Men i dag skal du være rebell eller sperrebok. Og det er inngangen til rebell hvor det er sperrebok utenfor. Nå kan historisk utfordre selve grunnlaget i IT-bransjen med å spre internett og bruk av fri programvare. Formålet til NUG er å øke interessen og bruk av Unix, samt å skape gode vilkår for utveksling, informasjon og erfaring mellom brukere. Da kaster vi et Miss Norway, fordi de skaper uttrykk for minoriteter og underrepresenterte. Ja, hæ? Kastet Miss Norway fra NUG-samarbeid? Vi får henvendelser om å kaste ut alle som får en påskjønnelse for dugnaden utført i NUG-regi. Dette fordi de som har deltatt på NUG-dugnaden har fått tilbud om å fotograferes av profffotograf med Miss Norway-finalister,
og hvor de blir fotografert av familie og venner. Dette kalles objektivisering, kjønnsdiskriminering og kvinnefientlig av nettdebattanter. Her et utdrag fra en e-post arrangørgruppen fikk 7. august 2024, som anonymisert. Jeg forstår som sagt at det gode tanker bak dette i forbindelse med arbeidet deres med Ukraina, men vi kan på ingen måte avfeie kritikken og se bort fra at en rekke minoriteter og underrepresenterte føler at det uttrykt for det å bli med på gratis events på Rebell. Hæ? Er det uttrykt for minoriteter å underrepresentere og underrepresenterte å møte de mangfoldige venner, familie, kjæreste, trans, kvinner, bifil og kvinner i Miss Norway, for ikke å snakke om at de har med deltakere fra Filippinene, det fra Brasil og Kina. Kort sagt, nå ble oppfordret til å kansellere en påskjønnelse til alle frivillige. Og det helt absurd, for her står vi da, eller jeg da, utenfor et gjeldskutt skolebygg i Chernihiv i Ukraina, og til høyre så står det han gutten i Kharkiv, som sier «jeg vil ha fred». Så neste gang vi i Ukraina, så må vi da forklare lærere i Ukraina at folk i nettdebatt mener Miss Norway er uttrykt, for det måtte kanselleres. Og så får de ikke rakett i huet engang. Så det har vært en solid innsats på installasjon. Tusen takk! Tusen takk for at dere er med og feirer. Da er det spørsmål og svar. Helt ærlig. En gave til deg, en isbjørn fra Hadeland Glassverk. Tusen takk. Ja. Og så takk også til Knut, som har jo vært med å utføre denne presentasjonen. Vi har jobbet mye med den sammen. Ja, ja. Det er med, dere har stått på stort. Mm-hmm. Absolutt, begge to. Spørsmål, kommentarer? Jeg har lært meg at jeg ikke skal løpe i trappa. Jeg hadde et uheld. Kort, Malin, du har jo vært i et krigsrammet land. Ja. Møtt barn som får PC, som har mistet sine foreldre. Korrekt. Og hørt noen historier som bare er, altså for oss som har levd i dyp fred, ja, på grunn av alle de tingene Europa har gjort riktig, med NATO og alt. Hva er det noen av de sterkeste historiene fra de opplevelsene? Det kan jeg fortelle om. Det var da vi var på den turen hvor vi så bildet, og vi var utenfor den skolen som hadde blitt skutt i stykker, så hadde vi da en guide med oss. To guider med oss, som var fra skoleadministrasjonen der nede. Og hun ene dame fortalte at da krigen brøt ut i 2022, så hadde hun et barn på 5 år, et på 12 år. Og så må hun fortelle barna sine at hvis mamma dør, så må dere ringe dette telefonnummeret her. Eller å ta med disse tingene her, sekken, hva dere skal ha med dere, hvor dere skal reise og sånne ting. Det er uttrykt. Det å delta på en missfinale er ikke uttrykt. Nei, vi har det godt her i Norge. Ja, folk skjønner ikke hvor godt vi har det i Norge. Når du har sett disse menneskene i øynene, så får du en helt annen syn på verden, rett og slett.